Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Nordavind, og i dag så er vi tilbake med YouTubers Life. Det spillet som dere er så hekta etter, og det er kjempekult. Jeg er også litt hekta selv etter spillet her. Uansett, jeg har ikke tatt gjort så veldig mye på spillet på YouTubers Life. Jeg har tatt og spilt litt randet. Rundet 300 abonnenter og 1500 visninger pluss. Så det er supert. I forrige video kjøpte vi oss også et webkamera og en ny mikrofon. Som vi skal ta og teste ut i dag. Vi skal ta og teste ut det nå. Men først skal vi choose a gamer nå. Skal vi ta og spille litt mer av det her Half-Life-spillet. Og denne videoen skal gå viral. Denne skal gå viral, vet du. Ok. Den der webkamera, det gikk ikke med. Det var bare low resolution, og jeg ville ikke ha det. Jeg ville ha high. Men jeg fikk i alle fall mono direkt nå. Det er veldig, veldig bra. Og så, ja, du kan kjøre på Half-Life. Vi må kjøre på med en skikkelig, skikkelig interessant titel til denne videoen her. For denne skal gå helt viral. Denne skal gå over hele YouTube. Ok, skal vi se, denne var skikkelig interessant. Jeg må tenke litt annet, ja. Half-Life trolling noobs. Noobs while they are camping. Half-Life trolling noobs while they are camping. Ok, yes, vi kjører på. Utrolig lettis, kjempedårlig titel. Men her tror jeg kan gå viral. Her tror jeg kan gå skikkelig viral. Siden at den har så dårlig titel. Ok, loading game. De har en funny greeting. Hallo, hallo. Den fungerte der. Veldig, veldig bra. Fungerer kjempebra. Og så har vi cutscene. Ok, nå bruker jeg absolutt alle sammen da. Da fungerer den ikke over der. Men jeg må ha den her. Eller må kanskje ikke. Men jeg tror det er i alle fall det beste. Ja, jeg må bare ta den der. Den er bare den som fungerer, dessverre. Og så må jeg... You found a hidden item. Ok. Da kan jeg ikke bruke Capture Expressen eller Murderous Look. Det kan jeg ikke. Ja, ja. Da får vi bare kjøre på med next. Vi får gjøre det. Load i gamet. Og så... spiller vi den, ja. Vi skal i hvert fall ha litt softfokus. Så vi får litt mer på effekten her. Og så må vi ha en title eller en grade color. Den er... hva er viktigst? Grade color tror jeg er den viktigste, tror jeg. Da prosesser vi den her, og ser hva interessen blir. 41%, content blir 50%, ok, quality blir ikke så veldig bra, og editing blir ikke så veldig bra heller. Vi fikk bare en ny rekord på content, men det er veldig bra at vi får et veldig godt innhold. Det er veldig, veldig bra. Ny level på performance, script og post-production. Supert, og så produserer vi videoen. Half-Life trolling noobs while camping. Den her tror jeg skal gå viral også, den her tror jeg skal gå viral. You studied almost nothing this week, I hope... next week is better, okay, better, yes, okay. Skal vi se da, testen den 31. Og vi har, ja vi har ikke så veldig bra, vi har studert 4 ganger. Okay, vi får ta og gjøre det nå i alle fall, mens den videoen her er på rendere, så skal vi også studere litt nå. Se om vi skal i alle fall, altså tenke deg at en 5-er, det går helt fint for meg. Altså når du er på skolen, jeg føler ikke at jeg går på skolen for å lære ting, men jeg føler heller at jeg går på skolen for å prestere, for å vise dem at jeg virkelig kan ting. Og da må jeg selvfølgelig lære det, og så glemmer jeg det etter en uke. Så det er liksom, det er sånn typisk med det. Lærer ting på skolen, og så får jeg en prøve. Så får jeg en god karakter. Eller så øver jeg for å få en god karakter. Jeg trenger ikke noen toppkarakter egentlig, så kanskje det er veldig, veldig lurt. Men så lenge jeg har 5 med, så er jeg veldig glad. Og så, eller jeg er i alle fall fornøyd da. Og så går det en uke, så husker jeg noe av igjen. Sånn er det typisk altså. Men det er bare ting som er veldig, veldig interessant. For eksempel, jeg går i restaurant med matfondet, og jeg lager mye mat på skolen. Jeg gjør det. Og det er da virkelig jeg lærer noe. Når jeg virkelig er i praksis, når jeg virkelig beveger meg med kroppen, beveger meg, fortar ting. For eksempel, sånn her lager du en jevning med smør og vetemel. Og så må du spe mer kraft, og da kan du lage en veldig, veldig god blomkålsuppe. Veldig god aspargesuppe, tomatsuppe. Hva du enn ønsker, det er bare da. Det er virkelig da jeg lærer noe. Jeg lærer ikke å sitte og lese mange timer i en bok, for det leier jeg klarer bare ikke huske det, for det er liksom, det er ikke interessant. For meg så må det være interessant, for at jeg virkelig ønsker å ha en skikkelig god karakter. Det må være interessant. Hvis ikke, så er det liksom, da er ikke noen vits. Ok, betyr vi tar og går på shopping, så skal vi klare å kjøpe et nytt spill. For at vi må ha litt mer... Ok, der fikk vi lønninga for den, supert. Vi må i hvert fall ha litt mer unike content. Den her ser jeg på grafen går opp. Den her går opp. Leads of Giants. Action, det er bra, det er veldig bra. Vi må se hva det er action på der. Det tror jeg. Ok, da kjøper vi den her.
Nå bruker vi opp alle pengene våre, men det må vi bare gjøre, for at det er veldig, veldig viktig at vi har unike, vi må ha noe unikt spill på kanalen også. Vi må ha litt variasjon, det er veldig, veldig, veldig viktig når du har en YouTube-kanal, å ha litt varierte videoer på kanalen din. Det er veldig, veldig, veldig viktig. Ikke bare ha det samme ting her, noe samme spillet om og om igjen. Nei, jeg vet at det går nedover, beklager, jeg må bare ta og shoot game, så skal vi ta og spille det. Beklager, det er League of Giants som går opp her nå. Ok, skal vi se, vi skal la gameplay, start video. Og så skal vi ta, ok, alt som her satt inn, continue. Skal vi se, League of Giants, super, overpowered, killing class, epic. Ok, yes. Bare en helt tilfeldig, random, dårlig titel. Men jeg tror kanskje den her kan bli ganske bra. Jeg bare søker etter på den her. Jeg bare har så lyst på å få den her videoen som går viral, som går skikkelig godt av. Ok, funny greeting, halla. Yo boy, this your boy kids eye. Ok, kjempebra, en funny comment. Den kan vi bruke. Hvis jeg bruker den her, så kan vi ikke gjøre det. Loading screen with advice. Hvis jeg tar en til, så kan jeg risikere å få M2. Kan jeg få M2 her nå? Vær snill å få en sånn her. Det gjorde vi ikke, jeg fikk bare 4. Ok, det var ikke så veldig, veldig bra. Men vi kan ikke klage. Vi kan ikke klage. Det ble ikke helt fylt opp der. Men yes, vi skal ta og ha litt softfokus. Og så skal vi ta og ha litt grid color. Skripten trodde jeg så veldig viktig. Nå tenker jeg veldig mye på på videokvaliteten, og det var 79, og editing på 34, og ny level på script, ny level performance, og tone leveler, og videoting, og sound, supert, og post-production, ja, ny level i alt, supert, det er sånn jeg liker det. Introet skulle vært kanskje litt høyere, men League of Giants, super overpowered class. Ah, ok, ja, jeg synes den gikk bra, det kan være at den går bra også, jeg synes i alle fall innspillingen gikk veldig bra, og editinga, men vi får se. Nå er jeg veldig klar også, det her er jeg klar på. See comment. Doing new things on every video is the right way. Der da, se her, kjempebra. Every, han har forstått det. It's the best game I've played. This game is really trending right now. Det er det, superbra. Se fortsatt, dere har PC-videos. Dere skjønner ikke at de kommer tilbake med her. If this person is a YouTuber, I'm a Batman of... Devon! Du ødelegger... kompis, du må ikke være så negativ. Det hjelper ingenting at du sier det. Du kunne ha... ok, greit, vi må bare akseptere deg. For en tulling, ass. Watch me play, får vi et experience points for det også. Supert. Og der får vi level 3. Supert, ja da. Så deilig. Ok, se om jeg spiller, gjør det. Supert, og $2. 1000, det her, vet du, videoen her. Åh, 2000 visninger. Ja, den her går viral, videoen her går viral. Ja, kom igjen. Ja da, 2000 visninger, den her videoen gikk bra, altså. Åh, så fett, pengene strømmer på, abonnenter strømmer på, tusen abonnenter, kom igjen nå, tusen abonnenter, kom igjen nå, ja da. Vi klarte det, vi nådde 1000 abonnenter. Superkult, superfett, vi nådde 1000 abonnenter. Ah, det er sånn det er bra. Og denne videoen, det bare øker og øker. Vi må promote den her også, vi har ikke penger, ikke noe reflink heller. Det er ikke hvordan det er skjorta å gjøre det her for å promote den. Vi skulle ha gjerne gjort det, vi får masse nå. Både abonnenter, sånn 1000, den videoen her. Åh, kjempebra. Den videoen her går veldig, veldig bra. Ja, og denne videoen går skikkelig viral. Åh, så bra. Så herlig. Ok, vi skal ta og spille den her, det skal vi ta og gjøre. Nei, ikke go shopping. Nei. Ikke gjør det. Vi skal shoot game, denne videoen. Åh, 4000. Nesten 4000 visninger. Sykt, kjempebra. Ta og starte den her, gameplay. Nei, vet du hva, skal vi se. First. Ok, vi tar gameplay i hvert fall, vi skal ta gameplay. Ja, nei, ok, nesten. Det kunne være kanskje at vi fører, hva spiller jeg her egentlig? Action. Alter Lego. Super excite.
super, hva heter det? Super duper mega fantastic killstreak. Ok, vet ikke, bare kjøre på. Vi nådde, kom igjen nå, 4000, kom igjen. Ja, ja da! Åh, det videoen her, vi vet 1000 har ventet på videoen her. Nei, 1000 subscribers på videoen her, det er super, det er bare, I don't know, but this thing is insane, this thing just, okay, I don't know. Herlig, åh, så deilig, det her er så deilig, det er, åh, så godt, altså, det her var supert, det her, nå, denne videoen gjør meg virkelig glad. Denne videoen gjør meg virkelig glad. Sånn, der, og så har vi, der, så mangler vi en til. You're losing subscribers, det kan ikke da, fytte katta, herregud, herregud. Herregud, den her gikk jo kjempebra. Den her også, kanskje den her også kan gå ganske bra. Den var ganske mye stjerner på. Men den Legion of Giants, den gikk jo viral as. Den gikk kjempebra. Vet du, nei, ikke si at PC-en vår ble ødelagt igjen. Nei, PC-en vår ble ødelagt. Vi har ikke nok penger til å reparere PC-en vår. Søren altså. 420, oh my god, nice. Åh, men ikke si det da. Vi må, ok, vi må i alle fall work. Vi må jobbe. Vi må i alle fall ha den her. Shoot. Og polere skoene til folk, så får vi nok til å reparere PC-en her. Ah, det er ikke så veldig bra, og testen er, eller prøven er rett rundt hjørnet. Men her er in progress, og vi har, den er godt innpå der altså, det er veldig, veldig fint. Det er veldig, veldig bra, kanskje vi kan få, og den her gikk ikke så veldig bra. Vi fikk 2 dislikes. Og nå er jeg veldig, veldig sliten. Ok, veldig bra. But did you know there is a very important gaming convention of Ubix? You were able to meet good YouTubers and get some better tickets. Ok. Ja, ja, det kan vi godt gjøre. Det kan vi godt gjøre. Det er veldig, veldig godt å ha venner som også driver med YouTube også. Det er veldig, veldig bra. Så nå får du søve også, kompis. Du får det. Jeg synes du har fortjent det. Nå må du spise den igjen. Nå er det en dag testen jeg. Og denne videoen går jo ganske bra denne også. Se her, 2000 visninger. Superbra. Vi tjener jo penger som bare det her. Åh, det er så bra, så det er så bra. Spiser den i mat også, nå må vi ta og studere før vi kan reparere PC-en. Det må vi gjøre, det er jo bare. Altså, skolen er en første prioritet. Det er ikke, YouTube kan ikke være en første prioritet akkurat nå. Så vi må bare ta og studere, for nå er prøven rett rundt hjørnet. Så nå må vi ta og fokusere på det. Her må vi også gjøre, vi må ha $100. Og da må vi i alle fall jobbe veldig mye, og vi kan ikke nå det ved hjelp av YouTube-penger. Det tror jeg ikke jeg kan, for vi tjener ganske, ganske lite. Ikke nok i alle fall, gjør ikke det. Vi må ta og studere litt mer, for nå, der vet du, nå er prøven rett rundt her nå. Og vi har, kom igjen nå, klarer vi en gang til. Så tror jeg vi skal klare det, eksamen faktisk, ok. Hvordan skal det her gå? Hvordan skal det her gå, eksamen? Nå er tida, vi klarte å studere en gang før også, og vi klarer, ok, nå har vi vært ferdig med den faktisk. Eksamen, ble vi ferdig med den. Nå tror jeg vi har den. Nå tror jeg vi har eksamen. Åh, det her er spennende. Det her er superspennende. Your grade B+. Det er nesten A, det. Det her er 5+, det der. Det her er 5+. Det her er 5+. Det er så deilig. Åh, vet du, fremtiden her nå, den er så lys at jeg trenger solkrem. Det er helt sinnssykt. Helt sinnssykt. Det går jo så bra. Det går så bra. Nå er det litt ufokus i kamera her også. Skal du se? Hallo? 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 Litt ufokus. Åh, for 50, åh, ja, ja, det er deilig. Får faktisk peng for bra karakter også. Repair, supert. Åh, så deilig. Så deilig. Nå er jeg ufokus her, hvorfor er jeg ufokus? Kamera. Kamera, hvorfor er jeg ufokus? Der, vet du, der kommer jeg tilbake. Supert, herregud. Jeg vil ikke være ufokus. Der, nå får du fikse PC-en min. Gikk litt peng til det også. Men herregud, det videoen der gikk kjempebra. Men nå må vi i alle fall ta og jobbe litt mer. Vi må ta og være en, vi kan vaske bilen en gang her, så vi ikke gjør, hvis vi gjør den samme tingen om og om igjen, så blir det ganske kjedelig. Så vi kan ta og vaske bilen en gang her, så har vi nok til å dra til denne eventet. Det tror jeg. Sånn, supert. Der, get sender en koffer. Ok, on your calendar on the phone. Det gjør vi. Se, blablabla. Hæ? Ok, hvem skulle vi ta og en confirm event on the calendar. Kalender, ok. Game world, der, get ticket. Supert. For det kan være her nå, bare på grunn av at vi drar til game world, så kan det godt være at vi møter veldig mange gode YouTuberer. Og
at jeg får veldig, veldig mye tips. I'm going to ground you. Don't cry. Don't come cry when I do, okay? Så sur du skal være da. Hallo, jeg prøver. What? Fikk vi så mye? Vi mistet venta. What? Vi mistet venta. Nei. What? Vi mistet venta på videoen her. Ingen, vi får ikke opp igjen. Vi mistet alle sammen. Nei. Nei, vi mistet alle venta våre. Nei, hvorfor skjer det her? Jeg som var så spent. Jeg som var så spent på videoen her, for å se hvordan det her gikk. Og så går den bare nedover. Vi mister to... Nei, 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 nei. Nei, beklager, jeg vil ikke bli med på skynd og beklager. To... Vi mister så mange momenter. Vi hadde... Nei! Åh, så dårlig. Dette... Nei, ikke bra. Ikke kult. Det er ikke kult. Not cool. Not cool at all. Dette var trist også, dette var trist. Vi mistet 300 momenter bare på grunn her. Den fikk veldig mange visninger, den gjorde det. Men det var ikke kult at vi mistet så... Det er ikke noe kult at vi mistet momenter, altså. Vi får ikke økt en gang heller. Hva, du, får vi noe feedback på det her? For nå er jeg veldig, veldig spent på hvorfor jeg mistet så mange abonnenter. Hva de ikke liker. Nå vil jeg høre feedbacken deres, for nå vil jeg virkelig vite på hva jeg kan gjøre bedre. For dette var ikke så veldig kult også. Dette var ikke så veldig kult for min del. Dette var ikke så veldig kult. Stoppa han der. Ja, det var veldig, veldig... Åja, it's been over 2 weeks since Fury at it was released and you're making a first place in the video now. You know nothing. You made Armada... Åja, ok. Ok, ja. 18 dislikes og 4 likes. Jeg sånn trodde jeg virkelig kun YouTube, ja. Men det tror jeg ikke. Hvorfor har jeg så mange abonnenter på YouTube nå? Hvorfor har jeg egentlig det? Jeg er jo så utrolig dårlig. Åh, vet du. Spillet her er veldig interessant. Spillet her er veldig interessant. Det er veldig, veldig artig spill. Jeg skulle ønske det kunne vært på norsk, men det er det svaret ikke. Så jeg sa å avslutte episoden for gangen her. Det har vært veldig, veldig spennende. Veldig, veldig artig. Jeg er superspent på å dra til denne her eventet for å se om vi klarer å fange opp noen tips. Det er jeg veldig, veldig spent på å se om vi klarer. Det har vært veldig, veldig kult å i alle fall klare det. Sammen sitt tusen takk for å stå på episoden her. Så jeg håper virkelig du ønsker å vise en støtte. Men klikk på en tommel opp, ta gjerne og kommenter hva du synes, gjerne abonner. Og så får du ta filmen på Facebook, Twitter, Instagram. Snapchat. Nå skjer det på skjermen. Nå skjer det i beskrivelsen. Og så får du ha en riktig fin dag videre. Og så snakkes vi med deg med en ny video. Ok? Ha det bra.